President, me er fantastisk heldige i dette landet. Me har unik natur som me ønskjer å bruka, og alle aspekt i forhold til bevaring, bruk og tilrettelegging blir vektlagt og vegd når me går inn og skal gjera tiltak i urørt natur. Men nettopp tilrettelegging for at me skal kunna ta i bruk våre naturområde på en klok og god måte var inngangen til at Høyre og FRP i regjering i førre periode tok tak i saker om motorferdsel i utmark og fikk på plass en korrigering i forskriften for motorkjøretøy i utmark og på islagte vassdrag, som bedre legger til rette for at kommunene selv etter søknad nå kan gi tillatelse til bruk av motorkjøretøy til transport av materiell og utstyr på visse vilkår. Forskriften ble på denne måten mjuket noe opp, og lokale forhold skulle legges til grunn når enkelt sin søknad for bruk av motorkjøretøy ble vurdert. Endringene som ble gjort ble helsa velkommen og bygget opp under prinsippet om at beslutninger skal takes nær der folk bor. Dette dokument 8-framlegget fra Senterpartiet peker likevel på noe som er urovekkende og ikke helt i tråd med da Stortinget sin intensjon var da vi gjorde vedtak i førre periode. En opplever ulik praksis i å forvaltninger og fylkesmenn i de forskjellige fylkene, og avslag blir gjort på basis av at avstand målt i luftlinje ikke er lang nok. Og lang nok viser da her til den 2,5 kilometers grensen som er sett fra brøyta bilvei og til hytta. Regjeringspartiet mener at forskriften ikke er moden for revidering, men ser at det på basis av gjeldende praksis somme stadig er nødvendig at Stortinget tydeliggjør sin intensjon i vedtaket som ble gjort i førre periode. Dette fordi det viser at forskriften kan tolkes på ulike måter. President, for oss er det viktig å understreke at det er urimelig at det er luftlinjer som blir lagt til grunn, og at Stortingets intensjon er at det er den aktuelle stien eller trasé for å ta seg frem som skal være grunnlaget for å måle avstand mellom brøyta bilveg og hytter. I våre merknader tydeliggjør vi nettopp dette prinsippet, og den forståelsen fylkesmenn skal legge til grunn når en følger opp paragraf 5c av forskrifter overfor kommunene. Basert på denne presiseringen så håper vi at forskrifter sånn som den ligger vil tjene formålet på en hensiktsmessig måte, og vil derfor i denne omgang ikke røyste for fremlegget slik det ligger, eller tilleggsfremlegg som ligger løst som fremlegg i salen her i dag. Vi vil likevel, sånn det er, følge utviklingen nøye, for det er viktig at vi legger til rette for å ta i bruk hele landet og syte for lokal medbestemmelse og demokrati blir utøvd på en god måte, nær der folk bor, til det beste for de som vet hvordan lokale forhold er. Takk.